det norske fjordlandskapet. Det var hit de kom, de aller første turistene, for over 100 år siden. I dag kan du oppleve det samme som de gjorde. For her er nesten alt som det var, både den ville naturen og det overdådige hotellet. Og da kommer vi inn i solsalongen vår. Vi kaller den det på sånne dager når sola skinner inn gjennom vinduet. Hotell Union Øye stod ferdig i 1891 mot slutten av en blomstrende periode i europeisk arkitektur. Det er det som er så flott med denne her perioden 1880-årene, det er at det er de miksa stilsorter. Det var nyrokoko, det var renaissance, det var barokk, rokoko, altså det var alle mulige slags stiler som de da hentet frem. Her i solsalongen er det at dagens hotellgjester blir samlet hver kveld etter en 4- eller 5-retters middag. Og da forteller vi historie, gamle historie fra turismens barndom. Vi forteller, det meste parten vi forteller er jo sant, men så snetter vi inn da noen historie som vi kaller for sant, sagn og godt løye på øyet. Du får høre om keisere og konger, fjellklatrere og berømte forfattere. Ja, og her er vi inne i spisesalen vår. I Europas adel og overklasse rundt århundreskiftet var øyet blant det mest eksotiske som fantes. Og enda i dag kan du ane nærkontakt med skikkelser fra den gang. Og her har vi da hotellets desidert mest berømte, det blå rommet. Det er her da, ifølge historien, at vårt husspøkelse holder til. Og sjekka inn for å si det slik, for så aldri sjekke ut igjen. Det var en skjønn åpenbare, en lokal dame fra dalen her, som rotet seg bort i et ulykkelig kjærlighetsforhold med en av keiserens offiserer. Og det endte med døden for begge to. Så kanskje passer det at mannen bak selveste Sherlock Holmes, forfatteren Arthur Conan Doyle, har vært blant gjestene, sammen med blant andre Karen Blixen. Hun var på besøk her i hotellet i mellomkrigsåret og skrev på sin novellesamling. Og vi har da samlet inn ting fra, forskjellige ting fra Afrika som har vært relatert til henne. Blant annet har vi sågar ekte blomster med tørka fra hennes afrikanske farm. Fra krigsåret og utover forfalt hotellet fullstendig. Men etter en omfattende rehabilitering kan du i dag velge mellom for eksempel det rosa værelse til dronningen av Nederland, suiten med den tyske keiser Wilhelms private badekar eller rommet til kong Oscar. Ja, og her har vi brudesuiten vår, det største rommet, og det kan jo man se på denne nokså pompøse senga her, at dette her er perfekt for nygifte og forelska unge mennesker. Og suiten har også sin, eller har den desidert beste utsikten. Er du opptatt av vill og uberørt natur, skal du vite at fjellene rundt øyet er blant favorittene til både Egil Drillo Olsen og dronning Sonja. Om du vil, kan du også slappe helt av, skru klokka tilbake, oppleve den totale ro. En av de mest spesielle utmerkelsene vi har fått, må jeg si, det var den gangen da National Geographic og American Express valgte oss ut til å være et av de 12 mest spesielle hotellene i verden.